Men hvis du skal ha høns da, eller høner, så må du ha et sånt bur, og så må du ha hønsehus, ikke sant? Men så må du være veldig, veldig nøye med. Ja, hvorfor det er veldig lang trem ned? Trem eller tikk? Det er sånn, det er der de reparerer. Ja, det er bare, ja. Rungsom, ja. Rungsom. Verksted for tikkene. Mm. Rungsom, lort lang. Kanskje mye trafikken ved vi. Nei, det tror jeg ikke. Det er bare her og så ned i doppa her. Og så kanskje litt over bakken, og så er det oppe. Du trenger det. Håpen. Men hvis du står i butikken, i stedet for at de som sitter i kassen spør om det, så kan du spørre selv. Kan jeg få pose?